Lekse 1. Liker du å gå på skolearrangementer som danser og prom? Hei, Anna. Liker du å gå på skolearrangementer som danser og prom? Ja, jeg gleder meg til skolearrangementer som danser og prom. De er morsomme og minneverdige opplevelser. Det er flott. Hva er din helgeaktivitet med venner? Å henge i parken eller gå på kino er noen av våre favoritthelgeaktiviteter sammen. Å tilbringe tid i parken eller se på film høres ut som mye moro. Andre aktiviteter du liker? Vi liker også å gå på kaféer, prøve ut nye restauranter, eller ha spillkvelder hjemme hos noen. Utforske kaféer, restauranter og ha spillkvelder er gode måter å knytte bånd til venner på. Noen minneverdige øyeblikk fra helgens aktiviteter? Det har vært mange latterfylte øyeblikk, fra morsomme filmscener til morsomme spillkveldskonkurranser. Latterfylte øyeblikk gjør minnene enda mer spesielle. Eventuelle kommende helgeplaner med vennene dine? Vi planlegger en piknik på stranden og kanskje en vennlig sportskamp. Vi elsker å være aktive utendørs. En strandpiknik og sportskamp høres ut som fantastiske planer. Noen siste tanker om helgeaktiviteter med venner? Å tilbringe kvalitetstid med venner er viktig for å bygge sterke relasjoner og skape varige minner. Jeg kunne ikke være mer enig. Takk for at du delte, Anna. Kos deg med dine kommende helgeaktiviteter med venner. Du er velkommen, John. Jeg setter pris på det. Ha en fantastisk dag. Leksjon 2. Hva er din helgeaktivitet med venner? Hei, Anna. Vi går ofte til parken og spiller basketball i helgene. Hva er din helgeaktivitet med venner? Å utforske naturstier og gå turer er våre favoritthelgeaktiviteter. Vi liker å være utendørs og være aktive. Å utforske naturstier og fotturer høres ut som mye moro. Noen spesifikke stier eller parker du liker å besøke? Vi har noen favorittstier i nærheten, som de i det lokale naturreservatet og fjellparken. Lokale naturreservater og fjellparker tilbyr vakre turmuligheter. Noen minneverdige øyeblikk fra tureventyrene dine? Vi har hatt fantastisk utsikt fra fjelltopper, møtt dyreliv, oppdaget skjulte fossefall under turene våre. Fantastisk utsikt, dyrelivsmøter og skjulte fossefall gjør fotturer enda mer spennende. Eventuelle kommende turplaner? Vi planlegger å takle en mer utfordrende løype neste helg. Det er kjent for sin fantastiske utsikt og ulendt terreng. Å takle en utfordrende sti høres ut som et eventyr. Noen siste tanker om helgens aktiviteter i naturen? Å være i naturen gir en forfriskende flukt fra daglige rutiner og lar oss sette pris på skjønnheten i naturen. Jeg kunne ikke være mer enig. Takk for at du delte, Anna. Nyt ditt kommende tureventyr med venner. Du er velkommen, John. Jeg setter pris på det. Ha en fantastisk dag. Leksjon 3. Hvor ofte besøker du besteforeldrene dine? Hei, Anna. Jeg besøker besteforeldrene mine 1 eller 2 ganger i måneden. Hvor ofte besøker du besteforeldrene dine? Jeg prøver å besøke besteforeldrene mine annenhver uke. Jeg liker å tilbringe tid med dem og høre historiene deres. Det er fint. Regelmessige besøk bidrar til å opprettholde en sterk forbindelse. Noen spesifikke aktiviteter du gjør når du besøker besteforeldrene dine?
Vi spiser ofte måltider sammen, spiller brettspill, eller tar turer i nabolaget. Det er kvalitetstid med familien. Måltider, brettspill og turer høres ut som fantastiske bindingsaktiviteter. Noen minneverdige øyeblikk du har hatt med besteforeldrene dine? Vi har hatt hjertelige samtaler, delt latter og skapt vakre minner under besøkene våre. Hjertelige samtaler og latter gjør besøkene spesielle. Eventuelle utfordringer med å planlegge besøk eller tilbringe tid med besteforeldrene dine? Noen ganger kan motstridende tidsplaner eller avstand gjøre det utfordrende, men vi prøver å finne tid til hverandre. Å finne tid til tross for utfordringer viser viktigheten av forholdet. Noen siste tanker om å besøke besteforeldre? Å besøke besteforeldre er en måte å vise kjærlighet, respekt og takknemlighet for visdommen og kjærligheten de deler med oss. Jeg kunne ikke være mer enig. Takk for at du delte, Anna. Kos deg med ditt neste besøk med besteforeldrene dine. Du er velkommen, John. Jeg setter pris på det. Ha en fantastisk dag. Leksjon 4. Har du kjæledyr hjemme? Hei, Anna. Ja, jeg har en katt som heter Oiskus. Har du noen kjæledyr hjemme? Nei, jeg har ingen kjæledyr hjemme, men jeg har alltid ønsket meg en hund. Hunder er gode følesvenner. Noen spesifikk grunn til at du ikke har fått en enda? Jeg bor i en leilighet som ikke tillater kjæledyr, så det er ikke mulig for øyeblikket. Jeg forstår. Leilighetsregler kan begrense kjæledyrseierskap. Noen minneverdige øyeblikk med katten din, Oiskus? Oiskus elsker å krølle seg sammen på fanget mitt mens jeg leser eller ser på TV. Det er en koselig og avslappende tid sammen. Det høres bedårende ut. Katter kan være veldig kjærlige. Noen utfordringer du står overfor i å ta vare på Oiskus? Å holde tritt med regelmessig pleie og gi nok spilletid og stimulering er viktige utfordringer å takle. Regelmessig pleie og leketid er avgjørende for en glad og sunn katt. Noen siste tanker om å ha kjæledyr? Kjæledyr bringer glede, kameratskap og ansvar inn i livene våre. De kan være fantastiske tillegg til enhver familie. Jeg kunne ikke være mer enig. Takk for at du delte, Anna. Kos deg med Oiskus. Du er velkommen, John. Jeg setter pris på det. Ha en flott dag. Leksjon 5. Er du tilhenger av utendørsaktiviteter? Hei, Anna. Ja, jeg liker å vandre og sykle i helgene. Er du tilhenger av utendørsaktiviteter? Absolutt. Jeg elsker å være utendørs og utforske naturen. Det er forfriskende og energigivende. Det er flott. Noen spesielle turstier eller sykkelruter du anbefaler? Det er en naturskjønn sti ved elven og en sykkelsti gjennom den nærliggende skogen. De er begge vakre og morsomme. Naturskjønne stier ved elven og sykkelstier i skogen høres fantastisk ut. Noen minneverdige øyeblikk fra utendørsopplevelsene dine? Jeg har sett fantastiske solnedganger fra fjelltopper mens jeg vandret og hatt spennende sykkelturer gjennom utfordrende terreng. Å være vitne til solnedganger, oppleve spennende turer gjør utendørsopplevelser uforglemmelige. Eventuelle kommende tur- eller sykkelplaner? Jeg planlegger å gå en ny sti neste helg og utforske en annen sykkelrute. Jeg elsker å prøve nye veier. Å prøve nye stier og ruter holder spenningen i live.
Noen siste tanker om utendørsaktiviteter? Utendørsaktiviteter gir en sjanse til å få kontakt med naturen, holde seg aktiv og sette pris på skjønnheten i verden rundt oss. Jeg kunne ikke være mer enig. Takk for at du delte, Anna. Kos deg med dine kommende utendørsopplevelser. Du er velkommen, John. Jeg setter pris på det. Ha en fantastisk dag. Leksjon 6. Kan du være klar for møte innen 9? Kan du være klar for møte innen klokken 9? Ja, jeg kunne være forberedt i tide. Hva trenger vi å diskutere på møtet? Vi går gjennom prosjektoppdateringene og diskuterer kommende tidsfrister. Noen spesifikke punkter du ønsker å dekke? Jeg vil dele fremdriften på markedsføringskampanjen. Hva med deg? Jeg vil gi oppdateringer om økonomiske anslag og budsjett. Er det noe materiale jeg bør ta med? Ta med den siste salgsrapporten og relevante dokumenter. Bør vi ha en presentasjon klar? Ja, la oss forberede en kort presentasjon for å oppsummere nøkkelpunktene. Noe spesifikt format eller lysbilder du foretrekker? En kortfattet og visuelt tiltalende presentasjon ville være ideell. La oss holde det informativt, men likevel engasjerende. Bør vi sette av tid til spørsmål og diskusjon? Absolutt. Vi bør gi tid til alle til å stille spørsmål og dele sin innsikt. Hvor lenge skal møtet vare? La oss sikte på et Times-møte for å sikre at vi dekker alt uten å skynde oss. Er det noe annet vi trenger å forberede? Vi bør ha en klar agenda og distribuere den til deltakerne på forhånd. Noen siste tanker om møtet? La oss sørge for at alle er godt forberedt, oppmuntre til aktiv deltakelse. Nå er det et produktivt møte. Leksjon 7. Kan vi trene i 30 minutter i dag? Kan vi trene i 30 minutter i dag? Ja, vi kunne få plass i en rask trening. Hvilken type trening har du i tankene? Hva med en rask spasertur eller joggetur rundt i nabolaget? Det er et godt kardioalternativ. Er du klar for det? Det høres perfekt ut. Jeg liker å gå eller jogge. Når skal vi dra? La oss gå om kvelden, rundt 18. Det er en fin tid å være utendørs. Er det praktisk for deg? Klokken 18 fungerer for meg. Jeg skal sørge for å bruke behagelige treningsklær. Skal vi strekke før og etter? Ja, la oss gjøre en oppvarmings- og nedkjølingsrutine for å forhindre skader. Noen spesifikke strekninger du foretrekker? Jeg liker å gjøre benstrekk og skulderruller. De hjelper meg å løsne meg. Trenger vi noe utstyr? Ingen utstyr nødvendig for en tur eller joggetur. Bare sørg for å bruke gode gang- eller løpesko. Noen andre øvelser du vil inkludere? Vi kan innlemme noen kroppsvektøvelser som knebøy og lunges under turen. Det legger til variasjon. Hva med å spore fremgangen vår? Vi kan bruke en treningsapp eller en skritteller for å spore avstanden og trinnet. Det kan være motiverende. Noen andre tanker om treningsøkten vår? La oss nyte den friske luften og gjøre det til en morsom aktivitet. Her er for å holde deg aktiv og sunn. Leksjon 8. Kan du være mer oppmerksom mens du lytter? Kan du være mer oppmerksom mens du lytter? Ja, jeg kunne fokusere bedre på det som blir sagt. Hvorfor tror du det er viktig?
Å være oppmerksom viser respekt og hjelper til med å forstå andre. Hvordan planlegger du å forbedre deg? Jeg vil øve på aktiv lytting og minimere distraksjoner. Hva med deg? Jeg vil gjøre en innsats for å gi full oppmerksomhet og unngå å forstyrre. Noen spesifikke teknikker du synes er nyttige? Å opprettholde øyekontakt og nikke for å vise at jeg er forlovet hjelper meg å holde meg oppmerksom. Hva med deg? Jeg synes det å ta korte notater og gjenta viktige punkter i tankene mine hjelper meg å beholde informasjon. Eventuelle utfordringer du står overfor i å være oppmerksom. Noen ganger vandrer tankene mine, eller jeg blir opptatt av mine egne tanker. Hva med deg? Eksterne distraksjoner kan gjøre det utfordrende å holde fokus. Noen tips til noen som vil være mer oppmerksomme mens de lytter? Øv deg på å være til stede i øyeblikket og virkelig vise interesse for foredragsholderen. Hva med deg? Jeg synes det å stille avklarende spørsmål, oppsummere det jeg har hørt forbedrer oppmerksomheten min. Noen andre tanker om å være oppmerksom mens du lytter? Det forbedrer kommunikasjonen og styrker relasjoner. La oss fortsette å være oppmerksomme lyttere. Jeg er enig. Her er det å være oppmerksom og virkelig høre hva andre har å si. Leksjon 9. Kan du ringe vennen din for å ta igjen? Kan du ringe vennen din for å ta igjen? Ja, jeg kan ringe dem senere. Hvilken venn refererer du til? Jeg tenkte på vennen din, Sara. Det er en stund siden du snakket sist. Er du i kontakt med henne? Ja, jeg har kontaktinformasjon hennes. Jeg tar kontakt med henne og ser om hun er tilgjengelig for en prat. Er det noe spesifikt du vil at jeg skal spørre eller diskutere? Bare sjekk hvordan hun har det, og se om hun ville være interessert i å møte opp. Noen spesielle tider som fungerer for deg? Jeg skal prøve å ringe henne i kveld når jeg har litt ledig tid. Jeg holder deg oppdatert på samtalen. Er det noe annet du vil at jeg skal formidle? La henne få vite at vi har tenkt på henne og vil gjerne ta igjen. Noen temaer du synes vi bør dekke når vi møtes? Vi kan snakke om nylige hendelser, dele oppdateringer om livene våre, og mimre om gamle tider. Er det et foretrukket sted for møte? Kanskje vi kan foreslå å møte på en lokal kafé eller park. Det er en uformell og komfortabel setting. La oss se hva Sara foretrekker. Noe annet vi bør vurdere? Det ville være fint å forberede noen spørsmål eller samtalestartere for å holde samtalen flytende. Her er det for å få kontakt med Sara igjen og nyte en flott innhenting. Leksjon 10. Kan du være åpen for å prøve en ny hobby? Kan du være åpen for å prøve en ny hobby? Ja, jeg kunne utforske en ny aktivitet. Hvilken hobby har du i tankene? Hva med å male eller tegne? Det er en kreativ og avslappende hobby. Er du interessert i kunst? Det høres interessant ut. Jeg har alltid hatt lyst til å prøve å male. Når skal vi begynne? Vi kan starte i helgen. Jeg skal samle noen grunnleggende kunstforsyninger. Noen spesiell type maleri du vil prøve? La oss starte med akvarellmaling. Det virker nybegynnervennlig. Trenger vi veiledning eller veiledning? Vi kan finne online opplæringsprogrammer eller ta en nybegynnerkurs. Det vil hjelpe oss å lære det grunnleggende. Er du komfortabel med det? Ja, online opplæringsprogrammer eller en klasse vil være nyttig. La oss utforske forskjellige teknikker og stiler.
Noen andre hobbyer du vil prøve? Jeg er interessert i fotografering. Det lar oss fange vakre øyeblikk. Noen spesifikke emner eller temaer du vil fotografere? Natur og landskap ville være gode motiver å fotografere. De tilbyr mye skjønnhet og variasjon. Bør vi planlegge noen utflukter for fotografering? Ja, la oss planlegge noen utendørsturer for å øve på fotografering. Det vil gi oss en sjanse til å utforske nye steder også. Noen siste tanker om å prøve nye hobbyer? Det er spennende å gå ut av komfortsonene våre, oppdage nye lidenskaper. La oss omfavne kreativitet og nyte reisen. Leksjon 11. Jeg hørte at du er medlem av fotoklubben. Hei, Anna. Jeg hørte at du er medlem av fotoklubben. Det er kult. Jeg liker å fotografere og være en del av klubben. Er du en del av noen skoleklubber, John? Ja, jeg er også medlem av fotoklubben. Vi har en felles interesse. Det er flott. Hva liker du mest med å være i fotoklubben? Jeg liker å fange øyeblikk, uttrykke kreativiteten min gjennom fotografering. Det er veldig gøy. Fotografering er en fantastisk måte å uttrykke kreativitet på. Noen favorittemner eller stiler du liker å fotografere? Jeg liker å ta naturbilder og eksperimentere med forskjellige vinkler og lysteknikker. Naturfotografering kan være fengslende. Noen tips eller triks du har lært gjennom klubben? Jeg har lært om komposisjon, bruk av forskjellige kamerainnstillinger og etterbehandlingsteknikker. Det er verdifulle ferdigheter å ha. Noen minneverdige opplevelser eller fotoprosjekter du har jobbet med? Vi hadde en fotoutstilling i fjor hvor jeg viste noen av mine beste bilder. Det var spennende. Det høres ut som en flott mulighet til å vise frem arbeidet ditt. Noen planer eller mål du har for fotograferingen din? Jeg vil fortsette å forbedre ferdighetene mine og kanskje til og med delta i fotokonkurranser i fremtiden. Det er ambisiøst. Konkurranser kan være en fin måte å utfordre deg selv på. Noen siste tanker om å være en del av en skoleklubb? Å være en del av en klubb lar deg forfølge interessene dine, lære av andre og få nye venner. Jeg er enig. Det er en givende opplevelse. Takk for at du delte, John. Fortsett å ta fantastiske bilder. Du er velkommen, Anna. Jeg setter pris på det. Ha en fantastisk dag og nyt fotograferingsklubbens aktiviteter. Leksjon 12. Har du en deltidsjobb? Hei, Anna. Har du en deltidsjobb? Ja, jeg jobber deltid i en lokal bokhandel. Det er en morsom jobb. Det er kult. Hva liker du mest med å jobbe i bokhandelen? Jeg elsker å være omgitt av bøker og hjelpe kunder med å finne sin neste gode lesning. Å jobbe med bøker høres tilfredsstillende ut. Har du noen favorittsjangre eller forfattere? Jeg liker å lese fantasyromaner, og noen av favorittforfatterne mine er J.K. Rowling og George R.R. Martin. Fantasy er en populær sjanger. Eventuelle fordeler eller fordeler ved å jobbe i bokhandelen. Jeg får rabatt på bøker, noe som er flott fordi jeg elsker å utvide mitt personlige bibliotek. Bokhandelrabatter er leserens drøm. Noen utfordringer du har møtt i deltidsjobben din. Noen ganger kan det være utfordrende å håndtere en stor tilstrømning av kunder, spesielt i travle perioder.
Å håndtere et høyt antall kunder kan være krevende. Noen ferdigheter eller leksjoner du har lært av jobben din. Jeg har lært effektiv kommunikasjon, organisering og problemløsende ferdigheter gjennom arbeidet mitt i bokhandelen. Dette er verdifulle ferdigheter som kan brukes på ulike områder. Eventuelle planer eller mål knyttet til deltidsjobben din? Jeg vil fortsette å lære om forskjellige sjangre og forfattere for bedre å hjelpe kundene med bokvalg. Det er et flott mål. Å være kunnskapsrik hjelper kundene med å finne de riktige bøkene. Noen siste tanker om å ha en deltidsjobb? Deltidsjobber gir verdifull arbeidserfaring, uavhengighet og muligheten til å utvikle nye ferdigheter. Jeg er enig. Takk for at du delte, Anna. Kos deg med arbeidet ditt i bokhandelen og god lesing. Du er velkommen, John. Jeg setter pris på det. Ha en fantastisk dag. Leksjon 13. Hva gjør du i helgene? Hei, Anna. Hva gjør du i helgene? I helgene henger jeg med venner, tar i en lesing og går en joggetur. Hva med deg, John? Jeg liker også å henge med venner, lese og gå en joggetur i helgene. Det er en fin måte å slappe av på. Å tilbringe tid med venner er alltid morsomt. Noen spesifikke aktiviteter du liker å gjøre når du henger sammen? Vi har ofte filmkvelder, går ut for måltider eller utforsker nye steder i byen. Filmkvelder og utforske byen høres spennende ut. Hva slags bøker liker du å lese når du tar igjen lesingen? Jeg liker en rekke sjangre, men jeg er spesielt tiltrukket av mysterier og science fiction-bøker. Mystikk og science fiction kan være fengslende. Noen favorittbøker eller forfattere du anbefaler? Noen av mine favorittbøker er The Girl with the Dragon Tattoo av Stieg Larsson og Dune av Frank Herbert. Dette er populære valg. Jeg vil vurdere å legge dem til leselisten min. Noen spesiell grunn til at du går en joggetur i helgene? Jogging hjelper meg å tømme tankene mine, holde meg aktiv og opprettholde en sunn livsstil. Å rydde sinnet og holde seg aktiv er viktig. Noen spesifikke ruter eller steder du liker å jogge? Jeg liker å jogge i parken i nærheten av huset mitt eller langs de naturskjønne stiene nær elven. Jogging i naturen høres forfriskende ut. Noen siste tanker om helgens aktiviteter? Helgene er en flott mulighet til å slappe av, nyte hobbyer og lade opp for uken fremover. Jeg kunne ikke være mer enig. Takk for at du delte, John. Ha en fantastisk helg fylt med moro og avslapning. Du er velkommen, Anna. Jeg setter pris på det. Kos deg med helgene også. Leksjon 14. Hva er din favorittsnack? Hei, Anna. Hva er din favorittsnack? Min favorittsnack er popcorn. Jeg elsker den lette og sprø teksturen. Popcorn er et klassisk valg. Noen spesielle smaker eller krydder du foretrekker? Jeg liker både søtt og salt popcorn. Karamell og ostesmaker er mine alternativer. Søte og salte popcornvarianter er deilige. Har du noen andre favorittsnacks i tillegg til popcorn? Jeg liker også frisk frukt, spesielt saftig vannmelon og sprø epler. Frisk frukt er et sunt og forfriskende snackvalg. Noen andre snacks du liker å unne deg? Jeg har en svakhet for sjokolade.
Et stykke mørk sjokolade er alltid en godbit. Mørk sjokolade kan være tilfredsstillende. Noen merker eller typer mørk sjokolade du anbefaler? Jeg liker merker som Lindt og Ghirardelli for deres rike og glatte mørke sjokoladesmaker. Lindt og Ghirardelli er kjent for sin kvalitetssjokolade. Noen siste tanker om snacks? Snacks kan være hyggelig i moderasjon og gi et raskt energiboost gjennom dagen. Jeg er enig. Takk for at du delte, Anna. Kos deg med favorittsnacks og ha en fantastisk dag. Du er velkommen, John. Jeg setter pris på det. God snacks til deg også. Leksjon 15. Hvor ofte besøker du biblioteket? Hei, Anna. Hvor ofte besøker du biblioteket? Jeg besøker biblioteket en gang i uken for å låne bøker til fritidslesing. Det er en vanlig vane for meg. Det er flott. Hva liker du mest med å besøke biblioteket? Jeg elsker den fredelige atmosfæren og det brede utvalget av bøker som er tilgjengelige for meg å utforske. Biblioteket er virkelig et rolig og bokfylt fristed. Noen favorittsjangre eller forfattere du liker å låne? Jeg liker en rekke sjangre, men jeg er spesielt glad i mysterieromaner og verk av Agatha Christie. Mysterieromaner kan være spennende. Agatha Christie er en kjent forfatter i den sjangeren. Noen spesifikke bøker du anbefaler? Noen av mine favorittmysteriebøker er En Tervernon og Murder on the Orient Express av Agatha Christie. Dette er klassiske mysterieromaner. Jeg skal sørge for å sjekke dem ut. Noen andre aktiviteter du gjør på biblioteket i tillegg til å låne bøker? Noen ganger går jeg på bokklubber eller deltar i biblioteksarrangementer som forfattersamtaler eller skriveworkshops. Bokklubber og biblioteksarrangementer høres engasjerende ut. Noen minneverdige opplevelser du har hatt på biblioteket? Jeg møtte en gang favorittforfatteren min på et boksigneringsarrangement som ble holdt på biblioteket. Det var en drøm som gikk i oppfyllelse. Å møte favorittforfatteren din må ha vært en utrolig opplevelse. Eventuelle mål eller planer knyttet til bibliotekbesøkene dine? Jeg vil utforske forskjellige sjangre, oppdage nye forfattere for å utvide lesehorisontene mine. Det er et fantastisk mål. Å utforske nye sjangre kan føre til spennende funn. Noen siste tanker om bibliotekbesøk? Biblioteker er skattkister av kunnskap og fantasi, og besøke dem er en fantastisk måte å utvide sine på. Jeg kunne ikke være mer enig. Takk for at du delte, Anna. Kos deg med bibliotekbesøkene og god lesing. Du er velkommen, John. Jeg setter pris på det. Ha en fantastisk dag. Leksjon 16. Hva er din foretrukne transportmåte til skolen? Hei, Anna. Hva er din foretrukne transportmåte til skolen? Jeg pleier å ta skolebussen for å komme meg til skolen. Det er praktisk og pålitelig. Å ta skolebussen gir mening. Noen spesielle grunner til at du foretrekker det? Det sparer tid og lar meg sosialisere med klassekamerater under pendlingen. Dette er klare fordeler. Har du noen andre transportformer du bruker av og til? Noen ganger sykler jeg på skolen når været er fint og avstanden er håndterbar. Å sykle kan være et hyggelig alternativ. Noen utfordringer du har møtt med transport til skolen?
Noen ganger kan skolebussen bli overfylt, spesielt i rushtiden, men jeg klarer å finne plass. Overfylte busser kan være ubeleilig. Noen tips eller strategier du bruker for å gjøre pendlingen mer behagelig? Jeg tar med meg en bok eller hører på musikk for å gjøre pendlingen morsommere og fordrive tiden raskt. Å lese eller lytte til musikk kan definitivt gjøre pendlingen mer behagelig. Noen siste tanker om transport til skolen? Å velge en pålitelig og komfortabel transportmåte er viktig for en jevn start på dagen. Jeg er enig. Takk for at du delte, Anna. Ha en flott pendling og produktiv dag på skolen. Du er velkommen, John. Jeg setter pris på det. Ha en fantastisk dag også. Leksjon 17. Er du involvert i noen skolearrangementer eller konkurranser? Hei, Anna. Er du involvert i noen skolearrangementer eller konkurranser? Ja, jeg deltar på vitenskapsmesser og debattkonkurranser. De er både spennende og utfordrende. Det er imponerende. Hva liker du mest med å delta på vitenskapsmesser? Jeg elsker å utføre eksperimenter, utforske vitenskapelige konsepter og presentere funnene mine for andre. Vitenskapsmesser gir en flott plattform for å vise frem din vitenskapelige kunnskap. Hva med å diskutere konkurranser? Debattkonkurranser lar meg utvikle kommunikasjonsevnene mine, uttrykke mine meninger og delta i intellektuelle diskusjoner. Å diskutere konkurranser kan være intellektuelt stimulerende. Noen bemerkelsesverdige prestasjoner eller minneverdige opplevelser fra disse hendelsene? Jeg har vunnet priser for vitenskapsmessprosjektene mine og har hatt spennende øyeblikk under intense debatter. Å vinne priser, oppleve intense debatter må være tilfredsstillende. Noen tips eller strategier du bruker for å lykkes i disse hendelsene? Forberedelse, forskning og praksis er nøkkelen. Det er viktig å være godt kjent med emnet og ha sterke argumenter. Forberedelse er faktisk avgjørende. Eventuelle mål eller ambisjoner knyttet til din deltakelse i disse arrangementene? Jeg tar sikte på å fortsette å finpusse mine vitenskapelige og debattferdigheter, og kanskje til og med forfølge dem innen høyere utdanning eller fagfelt. Det er et prisverdig mål. Både vitenskap og debatt gir verdifulle ferdigheter for fremtiden. Noen siste tanker om å delta i skolearrangementer og konkurranser? Skolearrangementer og konkurranser gir muligheter for personlig vekst, læring, oppdage nye lidenskaper. Jeg kunne ikke være mer enig. Takk for at du delte, Anna. Lykke til i fremtidige vitenskapsmesser og debattkonkurranser. Du er velkommen, John. Jeg setter pris på det. Ha en fantastisk dag. Leksjon 18. Hvordan styrer du tiden din mellom dem? Hei, Anna. For både studiene og hobbyene mine, hvordan styrer du tiden din mellom dem? Jeg lager en tidsplan som tildeler tid til både studiene og hobbyene mine. Det hjelper meg å holde meg organisert og balansert. Det er en smart tilnærming. Hvordan bestemmer du hvor mye tid du skal avsette for hver? Jeg vurderer viktigheten og det haster med studiene mine, og sikrer at jeg har nok tid til både akademiske oppgaver og hobbyer. Å balansere viktighet og hastverk er nøkkelen. Noen spesifikke strategier du bruker for å holde deg til timeplanen din? Jeg prioriterer oppgaver, minimerer distraksjoner og holder meg disiplinert for å få mest mulig ut av den tildelte tiden for hver aktivitet.
Prioritering av oppgaver og minimering av distraksjoner er effektive teknikker. Noen utfordringer du står overfor i å styre tiden din. Noen ganger oppstår uventede hendelser eller ytterligere studiekrav, men jeg tilpasser timeplanen min deretter for å imøtekomme dem. Tilpasning til uventede hendelser er avgjørende. Noen fordeler du har opplevd ved å administrere tiden din effektivt. Effektiv tidsstyring lar meg gjøre fremskritt i studiene mens jeg fortsatt nyter hobbyene mine, opprettholder en sunn balanse mellom arbeid og privatliv. Å opprettholde en sunn balanse mellom arbeid og privatliv er viktig. Noen siste tanker om å håndtere tid mellom studier og hobbyer. Det handler om å finne en rytme som fungerer for deg og være fleksibel når det er nødvendig. Tidsstyring er en verdifull ferdighet for suksess. Jeg kunne ikke være mer enig. Takk for at du delte, Anna. Lykke til med å administrere tiden din effektivt. Du er velkommen, John. Jeg setter pris på det. Ha en produktiv dag. Leksjon 19. Er du tilhenger av online-læring? Hei, Anna. Er du tilhenger av online-læring? Nettbasert læring har sine fordeler, men jeg foretrekker personlige klasser. Hva med deg? Jeg liker faktisk online-læring. Det gir fleksibilitet og bekvemmelighet. Hva er grunnene til at du foretrekker personlige klasser? Jeg synes personlige klasser er mer engasjerende og interaktive. Jeg verdsetter ansikt-til-ansikt-interaksjoner med lærere og klassekamerater. Ansikt-til-ansikt-interaksjoner har sine fordeler. Noen spesifikke aspekter ved online-læring som du synes er fordelaktig? Nettbasert læring gir mulighet for studier i eget tempo og muligheten til å få tilgang til ressurser hvor som helst med en internettforbindelse. Selvstudium og tilgjengelighet er klare fordeler. Noen utfordringer du har møtt med online-læring. Tekniske problemer og potensielle distraksjoner kan noen ganger forstyrre læringsprosessen under online-klasser. Tekniske problemer og distraksjoner kan være frustrerende. Noen tips eller strategier du bruker for å overvinne disse utfordringene. Jeg sørger for å ha en pålitelig internettforbindelse, eliminere distraksjoner i studierommet mitt og praktisere selvdisiplin. Dette er effektive strategier. Noen endelige tanker om online læring kontra personlige klasser? Det avhenger til slutt av personlige preferanser og læringsstiler. Begge alternativene har sine fordeler, og det er viktig å finne det som fungerer best for hver enkelt. Jeg er enig. Takk for at du delte, Anna. Enten online eller personlig, kan læringsreisen din lykkes. Du er velkommen, John. Jeg setter pris på det. Lykke til deg også. Leksjon 20. Hvordan holder du deg organisert med skoleoppgaver? Hei, Anna. Hvordan holder du deg organisert med skoleoppgaver? Jeg bruker en planlegger for å holde oversikt over oppgavene og tidsfristene mine. Det hjelper meg å holde meg organisert og overholde tidsfrister. Å bruke en planlegger er en fin måte å holde deg oppdatert på oppgavene dine. Har du noen spesifikke strategier for å administrere oppgavene dine? Jeg deler opp store oppgaver i mindre oppgaver og setter realistiske mål for hver dag. Det hjelper meg å holde fokus og unngå utsettelse. Å dele opp oppgaver i mindre oppgaver er en smart tilnærming. Noen andre metoder du bruker for å holde deg organisert? Jeg prioriterer også oppgavene mine basert på tidsfrister og viktighet, og sørger for at jeg fullfører dem i tide.
Prioritering av oppgaver er avgjørende for effektiv tidsstyring. Har du møtt noen utfordringer med å holde deg organisert? Noen ganger kan uventede hendelser eller arbeidsmengde gjøre det utfordrende å holde meg til timeplanen min, men jeg justerer og tilpasser meg etter behov. Tilpasning til uventede hendelser er viktig. Noen fordeler du har opplevd ved å holde deg organisert med oppgavene dine. Å holde meg organisert hjelper meg med å redusere stress, opprettholde en klar oversikt over arbeidsmengden min og sende inn arbeid av høy kvalitet i tide. Å redusere stress og sende inn arbeid av høy kvalitet er klare fordeler. Noen siste tanker om å holde seg organisert med skoleoppgaver. Å finne et system som fungerer for deg og være konsekvent med det er nøkkelen. Det er en verdifull ferdighet som hjelper til med akademisk suksess. Jeg kunne ikke være mer enig. Takk for at du delte, Anna. Lykke til med å holde deg organisert og utføre skoleoppgavene dine. Du er velkommen, John. Jeg setter pris på det. Ha en produktiv dag. Leksjon 21. Våkner du tidlig om morgenen? Hei, Anna. Jeg våkner tidlig hver dag. Våkner du tidlig om morgenen? Ja, jeg våkner tidlig også. Det er flott. Når våkner du vanligvis? Jeg våkner 6 hver morgen. 6 er et godt tidspunkt å starte dagen på. Noen spesiell grunn til å våkne tidlig? Jeg synes det hjelper meg å føle meg mer produktiv og energisk. Jeg er enig. Å våkne tidlig setter en positiv tone for dagen. Noen morgenrutiner du følger? Jeg liker å meditere og trene om morgenen. Meditasjon og trening er gode måter å starte dagen på. Noen tips for å våkne tidlig? Sett en jevn søvnplan og unngå skjermer før sengetid. Konsistens og skjermfri tid før sengetid kan fremme bedre søvn. Noen fordeler du har lagt merke til ved å våkne tidlig? Jeg føler meg mer fokusert og har tid til personlige aktiviteter. Å ha ekstra tid til personlige aktiviteter er verdifullt. Noen utfordringer med å våkne tidlig? Det kan være vanskelig i begynnelsen, men å etablere en rutine hjelper. Å bygge en rutine tar tid og krefter, men det er verdt det. Noen andre morgenvaner du har? Jeg sørger for å spise en sunn frokost for å gi næring til dagen min. En sunn frokost er viktig for å starte dagen riktig. Noen favorittfrokostvalg? Jeg liker havregryn med frukt eller en veggiomelett. Havregryn med frukt og veggiomeletter er næringsrike alternativer. Noen planer for morgenen etter å ha våknet tidlig? Jeg liker å planlegge dagen min, sette mål og prioritere oppgaver. Planlegging og målsetting hjelper til med produktivitet. Noen siste tanker om å våkne tidlig? Det er et personlig valg, men verdt å vurdere for en positiv start. Jeg skal prøve det og se hvordan det fungerer for meg. Takk, Anna. Du er velkommen, John. Jeg håper det kommer deg til gode. Ha en fantastisk dag. Du også, Anna. Ta vare på og nyt morgenene dine. Leksjon 22. Når står du vanligvis opp? Hei, Anna. Jeg står vanligvis opp 6. Når står du vanligvis opp? Jeg står også vanligvis opp 6 om morgenen. Det er flott. Å stå opp tidlig gir en produktiv dag. Noen spesiell grunn til å våkne 6?
Jeg synes det gir meg et forsprang og setter en positiv tone. Jeg er enig. Å starte dagen tidlig kan føre til økt produktivitet. Noen morgenrutiner du følger? Jeg liker å trene og spise en sunn frokost om morgenen. Trening og en sunn frokost er gode måter å starte dagen på. Noen tips for å våkne tidlig konsekvent? Sett en jevn søvnplan og lag en avslappende leggetidsrutine. Konsistens og en beroligende leggetidsrutine kan fremme bedre søvn. Noen fordeler du har lagt merke til ved å våkne tidlig? Jeg føler meg mer fokusert, energisk og har tid til personlige aktiviteter. Økt fokus, energi og personlig tid er verdifulle fordeler. Noen utfordringer med å våkne tidlig? Det kan være tøft i utgangspunktet, men å etablere en rutine hjelper. Å bygge en rutine krever innsats, men det lønner seg i det lange løp. Noen andre morgenvaner du har? Jeg liker å planlegge dagen min og sette meg mål om morgenen. Planlegging og målsetting bidrar til en produktiv dag. Noen favoritt-frokostvalg? Jeg liker havregryn med frukt eller en proteinpakke smoothie. Havregryn med frukt og proteinsmoothies er næringsrike alternativer. Noen planer for morgenen etter å ha våknet tidlig? Jeg prioriterer oppgavene mine og takler viktige prosjekter først. Prioritering av oppgaver sikrer effektiv bruk av morgenen. Noen siste tanker om å våkne tidlig? Det er et personlig valg, men det kan føre til en positiv livsstil. Jeg skal prøve det og se hvordan det fungerer for meg. Takk, Anna. Du er velkommen, John. Jeg ønsker deg suksess. Ha en produktiv dag. Du også, Anna. Ta vare på å få mest mulig ut av morgenene dine. Leksjon 23. Hvordan starter du dagen? Hei, Anna. Hvordan starter du dagen din? Jeg starter dagen med å pusse tennene og vaske ansiktet. Det er en god måte å friske opp om morgenen. Andre morgenrutiner? Etter det lager jeg sengen min og kler på meg for dagen. Å lage sengen og kle på seg setter en produktiv tone. Noen frokostvaner? Jeg liker å spise en sunn frokost for å gi næring til dagen min. En sunn frokost er viktig for energi og fokus. Noen favoritt-frokostvalg? Jeg liker yoghurt med frukt eller fullkornsbrød med avokado. Yoghurt med frukt og avokadotoast er næringsrike alternativer. Noen planer for resten av dagen? Jeg har noen oppgaver å utføre og et møte på ettermiddagen. Lykke til med oppgavene og møtet. Noen tips til en produktiv dag? Prioriter oppgavene dine og hold deg organisert gjennom dagen. Prioritering og organisering bidrar til produktivitet. Eventuelle hobbyer eller aktiviteter du liker? Jeg liker å lese, male og gå turer i naturen. Lesing, maling og turer i naturen er flott for avslapping. Noen egenomsorgspraksis du innlemmer? Jeg trener meditasjon og gjør noen tøyningsøvelser. Meditasjon og tøyning fremmer mental og fysisk velvære. Noen siste tanker om å starte dagen? Å starte dagen med positive vaner setter tonen for suksess. Jeg er enig. Takk for at du delte, Anna. Ha en fantastisk dag.
Du er velkommen, John. Du også. Ha en flott dag fremover. Leksjon 24. Har du noen fritidsaktiviteter? Hei, Anna. Har du noen fritidsaktiviteter? Ja, jeg deltar i skolekoret og debattklubben. Det er fantastisk. Å synge og diskutere kan være spennende. Noen forestillinger eller konkurranser som kommer? Vi har korkonsert neste måned og en debatturnering neste uke. Lykke til med konserten og turneringen. Noen spesifikke sanger du skal fremføre? Vi skal fremføre en blanding av pop og klassiske sanger i korkonserten. Det høres ut som et mangfoldig repertoar. Noen debattemner du liker å diskutere? Jeg liker å diskutere emner relatert til sosiale spørsmål og aktuelle hendelser. Sosiale spørsmål og aktuelle hendelser gir interessant debattmateriale. Noen andre fritidsaktiviteter du er involvert i? Jeg deltar også i skolens dramaklubb og samfunnstjenesteklubben. Dramaklubb og samfunnstjeneste er verdifulle aktiviteter. Eventuelle kommende skuespill eller samfunnsprosjekter? Vi forbereder oss på et skolespill neste måned, og vi jobber frivillig på et lokalt krisesenter neste uke. Det er fantastisk. Bryt et ben med stikke og nyt frivillighet. Noen personlige mål du har i fritidsaktivitetene dine? Jeg tar sikte på å forbedre sangferdighetene mine og bli en mer effektiv debattant. Kontinuerlig forbedring er beundringsverdig. Fortsett å forfølge målene dine. Noen siste tanker om fritidsaktiviteter? De gir muligheter for personlig vekst og få nye venner. Jeg er enig. Fritidsaktiviteter kan være berikende opplevelser. Ha en fantastisk tid med aktivitetene dine, Anna. Takk, John. Jeg setter pris på det. Ha en fantastisk dag. Du også, Anna. Ta vare på og nyt fritidsaktivitetene dine. Leksjon 25. Hører du på musikk mens du studerer? Hei, Anna. Hører du på musikk mens du studerer? Nei, jeg foretrekker å studere i stillhet. Å studere i stillhet kan hjelpe med fokus. Noen spesifikke grunner til at du foretrekker det? Musikk kan være distraherende for meg, så jeg synes stillhet er mer gunstig for læring. Det gir mening. Stillhet kan skape et rolig miljø. Noen andre studievaner eller preferanser du har? Jeg liker å ha et rent og organisert studierom. Et rent og organisert studierom kan fremme effektivitet. Noen fag du synes er lettere å studere? Jeg synes det er lettere å studere fag som matte og naturfag. Matematikk og naturfag krever fokus og logisk tenkning. Noen strategier du bruker for å holde fokus mens du studerer? Jeg deler studieøktene mine i mindre biter og tar korte pauser imellom. Å bryte studieøkter og ta pauser kan forhindre utbrenthet. Noen favorittstudieressurser eller verktøy? Jeg synes online opplæringsprogrammer og flashcards er nyttige for å studere. Online opplæringsprogrammer og flashcards er gode studiehjelpemidler. Noen tips for effektiv læring? Finn en studierutine som fungerer for deg og eliminere distraksjoner. Å ha en studierutine og minimere distraksjoner er nøkkelen.
Noen andre aktiviteter du synes er nyttige for læring? Jeg synes det er fordelaktig å oppsummere informasjon og lære den til noen andre. Oppsummering og undervisning bidrar til å styrke forståelsen. Noen siste tanker om å studere? Det er viktig å finne det som fungerer best for deg og være konsekvent. Jeg er enig. Takk for at du delte innsikten din, Anna. Lykke til med studiene. Du er velkommen, John. Jeg setter pris på det. Lykke til deg også. Leksjon 26. Hvordan slapper du av etter en lang dag? Hei, Anna. Hvordan slapper du av etter en lang dag? Jeg slapper av ved å lese en bok eller se på en film. Å lese og se på film er gode måter å slappe av på. Noen favorittboksjangre eller filmsjangre? Jeg liker fantasybøker og actionfilmer mest. Fantasybøker og actionfilmer kan være spennende. Noen bøker eller filmer du anbefaler? Ringenes herre, serien og The Avengers, filmene er fantastiske. Ringenes herre og The Avengers er populære valg. Noen andre aktiviteter du gjør for å slappe av? Jeg liker også å ta turer i naturen og høre på musikk. Naturvandring og musikk kan være beroligende. Noen favorittsteder for turene dine? Jeg liker å gå i den nærliggende parken eller langs stranden. Å vandre i naturen er forfriskende. Noen favorittmusikksjangre eller artister? Jeg liker popmusikk, og Taylor Swift er en av favorittartistene mine. Popmusikk er fengende, og Taylor Swift er talentfull. Noen andre måter du liker å slappe av? Jeg synes å gjøre yoga eller praktisere meditasjon hjelper meg å slappe av. Yoga og meditasjon fremmer ro. Noen spesifikke yogastillinger eller meditasjonsteknikker du anbefaler? Barnets positur i yoga og oppmerksom pust i meditasjon er nyttige. Barnets positur og oppmerksom pust er gode teknikker. Noen siste tanker om å slappe av? Det er viktig å finne aktiviteter som gir deg glede og hjelper deg med å stresse ned. Jeg er enig. Takk for at du delte, Anna. Ha en fredelig tid med å slappe av. Du er velkommen, John. Jeg setter pris på det. Nyt avslapningstiden din også. Leksjon 27. Har du sett noen gode filmer i det siste? Hei, Anna. Har du sett noen gode filmer i det siste? Ja, det har jeg. Jeg så en komediefilm kalt The Big Trip. The Big Trip høres morsomt ut. Hjelper du foreldrene dine med gjøremål hjemme? Ja, jeg hjelper til med gjøremål som å dekke bordet og rengjøre rommet mitt. Det er ansvarlig for deg. Noen andre gjøremål du hjelper til med? Jeg hjelper også med å vaske opp og ta ut søpla. Å vaske oppvasken og ta ut søpla er viktige oppgaver. Noen strategier du bruker for å gjøre gjøremål morsommere? Jeg hører på musikk eller podkaste mens jeg gjør gjøremål for å gjøre dem morsommere. Musikk og podkaste kan gjøre gjøremål mer underholdende. Noen favorittsjangre eller podkaste du hører på? Jeg liker popmusikk og hører på en podkast om ekte kriminalitetsmysterier. Popmusikk er fengende, og ekte kriminalmysterier kan være spennende. Noen tips for å holde et rent og organisert rom?
Jeg gjør det til en vane å rydde opp rommet mitt hver dag og legge ting på deres utpekte steder. Å holde en daglig rydderutine er nyttig. Eventuelle belønninger eller insentiver foreldrene dine gir deg for å hjelpe til med gjøremål. Noen ganger gir foreldrene mine meg ekstra fritid eller unner meg favorittdesserten min. Ekstra fritid og favorittdesserter er gode insentiver. Noen siste tanker om å hjelpe til med gjøremål. Det er viktig å bidra til husholdningen og jobbe sammen som familie. Jeg er enig. Takk for at du delte, Anna. Kos deg med filmen og gjøremålene dine. Du er velkommen, John. Jeg setter pris på det. Ha en fantastisk dag. Leksjon 28. Jeg hørte deg melde deg frivillig på det lokale dyreinternatet i helgene. Hei, Anna. Jeg hørte at du meldte deg frivillig på det lokale dyreinternatet i helgene. Det er flott. Ja, jeg liker å hjelpe til på krisesenteret. Er du involvert i noe frivillig arbeid? Foreløpig er jeg ikke involvert i noe frivillig arbeid. Jeg er imidlertid interessert i å vite mer om opplevelsen din. Frivillig arbeid på dyreinternatet lar meg ta vare på å tilbringe tid med dyrene. Det er givende. Det høres tilfredsstillende ut. Hvordan kom du i gang med frivillig arbeid på krisesenteret? Jeg nådde ut til krisesenteret og uttrykte min interesse for frivillig arbeid. De ønsket meg velkommen og ga opplæring. Det var fantastisk at de var åpne for frivillige. Hva slags oppgaver gjør du på krisesenteret? Jeg hjelper til med fôring, rengjøring av dyreinnhegninger, og hjelper noen ganger med adopsjonshendelser. Fôring, rengjøring og assistanse med adopsjoner er viktige oppgaver. Noen minneverdige opplevelser eller dyrehistorier du kan dele? Det var en valp som jeg hjalp til med å ta vare på, og se den finne et kjærlig hjem ga meg glede. Det må ha vært hjertevarmende. Noen planer for fremtidig frivillig arbeid eller andre årsaker du brenner for? Jeg vurderer å være frivillig i en lokal miljøorganisasjon. Jeg ønsker å bidra til å bevare naturen. Det er en flott sak. Naturvern er viktig. Noen råd til noen som er interessert i frivillig arbeid? Finn en organisasjon eller sak som samsvarer med dine interesser, og nå ut til dem. Frivillighet kan gjøre en forskjell. Kloke råd. Takk for at du delte, Anna. Fortsett med det gode arbeidet på dyrehuset. Du er velkommen, John. Jeg setter pris på det. Hvis du noen gang vil bli med meg på krisesenteret, gi meg beskjed. Jeg skal huske på det. Farvel, Anna. Leksjon 29. Kvelder er min favorittid på dagen. Hei, Anna. Jeg hørte at du liker kveldene når du kan slappe av og tilbringe tid med familien. Det høres nydelig ut. Ja, kvelder er min favorittid på dagen. Hva med deg, John? Hva er din favorittid på dagen? Jeg liker også kveldene når jeg kan slappe av og tilbringe kvalitetstid med mine kjære. Å tilbringe tid med kjære er dyrebart. Hvilke aktiviteter gjør du vanligvis i løpet av kveldens avslapningstid? Vi har ofte familiemiddager, ser på filmer sammen, eller bare har samtaler. Familiemiddager og filmkvelder høres herlig ut. Noen favorittfilmer du liker å se med familien din? Vi liker en rekke filmer, men komedier og eventyrfilmer er alltid en hit. Komedier og eventyrfilmer er gode valg for familieunderholdning. Hva gjør kveldene spesielle for deg? Den fredelige atmosfæren og sjansen til å knytte bånd til familien min gjør kveldene spesielle for meg. Jeg er enig. Roen og forbindelsen om kveldene er uvurderlig.
Noen andre grunner til at du liker kvelder? Jeg synes kveldene gir en fin balanse mellom å slappe av etter en dags arbeid og forberede seg på en god natts søvn. Det er sant. Kvelder kan være en overgangstid. Noen ritualer eller vaner du har under kveldsavslapningen? Jeg liker å lese en bok eller høre på beroligende musikk før jeg legger meg. Det hjelper meg å slappe av og slappe av. Å lese og lytte til musikk er fantastiske måter å slappe av på. Noen siste tanker om din favoritt-tid på dagen? Det er viktig å verne om å få mest mulig ut av tiden vi har med våre kjære, spesielt om kveldene. Absolutt. Takk for at du delte, John. Kos deg med kveldsavslapning og familietid. Du er velkommen, Anna. Jeg setter pris på det. Ha en fantastisk kveld med familien din også. Leksjon 30. Jeg hørte deg trene 3 ganger i uken på treningsstudioet. Hei, Anna. Jeg hørte at du trener 3 ganger i uken på treningsstudioet. Det er imponerende. Ja, jeg prøver å holde meg aktiv. Hvor ofte trener du, John? Jeg trener også 3 ganger i uken. Det hjelper meg å holde meg i form og sunn. Det er flott. Hva slags øvelser gjør du vanligvis på treningsstudioet? Jeg gjør en kombinasjon av kardioøvelser som å løpe på tredemølle og styrketrening med vekter. Kardio og styrketrening er viktig for generell kondisjon. Noen spesifikke mål du har med treningsøktene dine? Mitt hovedmål er å forbedre utholdenheten min og bygge muskelstyrke. Utholdenhet og muskelstyrke er fantastiske mål. Har du noen tips for å holde deg motivert til å trene regelmessig? Å sette spesifikke mål, finne en treningsrutine som jeg liker, og ha en treningskompis hjelper meg å holde meg motivert. Dette er nyttige tips. Å ha en treningskompis kan gi ansvarlighet. Noen andre aktiviteter du gjør for å holde deg aktiv i tillegg til treningsstudioet? Jeg liker utendørsaktiviteter som fotturer og sport med venner. Utendørsaktiviteter er en morsom måte å holde seg aktiv på. Noen favoritt-fotturer eller sport du liker å spille? Det er en sti i nærheten som jeg liker å gå, og jeg liker å spille basketball med vennene mine. Fotturer og basketball høres spennende ut. Noen siste tanker om trening og å holde seg aktiv? Det er viktig å finne aktiviteter du liker, og gjøre trening til en vanlig del av rutinen din for en sunnere livsstil. Jeg kunne ikke være mer enig. Takk for at du delte, John. Fortsett det gode arbeidet med treningsøktene dine. Du er velkommen, Anna. Jeg setter pris på det. Hold deg aktiv og ha en fantastisk dag.